Deres kongelige høyhet, kjære venner, det utrolig hyggelig å være tilbake på NHOs årskonferanse. Jeg har vært der mange ganger før. Det en viktig konferanse. Den setter dagsorden, starter året på en veldig fin måte. Det og så utvikler dere konferanseformen. For eksempel så var det mange år der hadde sånn roterende scene. Det mulig det var morsomt for publikum. Det var ikke morsomt for oss som sto der og var grunnleggende forvirra fra vi kom på scenen. Til vi gikk av scenen. Men det var, ja. Men takk for at dere har fast grunn under føttene. Jeg har vært der som nærings- og energiminister. To første gang var i 1993. Jeg har vært der i ulike hatter og posisjoner. Statsminister og som opposisjonsleder. Og jeg har holdt taler om energi, klima, økonomi, oljepengebruk, mange forskjellige ting, offentlig sektor. Felles for alle de talene har vært at det har vært et grunnleggende positivt og optimistisk budskap. Og det har reflektert at det går bra med Norge. Så det har vært lett å ha et positivt budskap. Og det mange grunner til at det går bra med Norge. Blant annet så har vi hatt flaks. Naturressurser, gode oljepriser. Men det skyldes også at vi har vært dyktige til å forvalte de mulighetene Norge har fått. Så det en kombinasjon av flaks og dyktighet. Så skal jeg innrømme at når jeg har vært i posisjon, så har jeg understreket dyktigheten. Når jeg har vært i opposisjon, så skyldes det meste flaks. Og nå jeg litt sånn, ja. Men det er flaks, dyktighet, men så det et tredje forhold som gjør at det har gått bra i Norge i ti år etter ti år, som vi ofte ikke understreker nok. Og det at Norge har kunnet vokse, utvikle seg i en periode etter 2. verdenskrig, der vi har opplevd en stadig bedre organisert verden. Med avtaler og institusjoner, FN, Verdens handelsorganisasjon, EU, EØS, nedrustningsavtaler, klimaavtaler, havretten, mange andre avtaler som har vært avgjørende for at Norge har blitt det landet vi har blitt. Den bedre organiserte verden har kommet skritt for skritt og vært helt avgjørende for at Norge som i hvert fall et ikke stort land med en åpen økonomi har lykkes så godt som vi har. Den verdensordenen har gitt oss grunnlag for økonomisk vekst, men den har først og fremst gitt oss grunnlag for fred. Og uten fred så får vi ikke økonomisk utvikling. Det som skummelt nå at den verdensorden under press. Avtaler bygges ned, tollmurer bygges opp, institusjoner under press, land bryter folkeretten, Russland tar seg til rette i Krim, Kina tar seg til rette i Sør-Kina-havet. Og nedrustningsavtaleverket, som har vært så viktig for freden, bygges ned, avtaler brytes. Et eksempel INF-avtalen, avtalen om mellomdistansevåpen. Den kom i 1987. Den reduserte ikke antallet våpen, den forbød alle mellomdistansevåpen. Nå har Russland brutt den avtalen i noen år. Utplasserer nye raketter som kan nå europeiske byer, som lett å gjemme. Reduserer varslingstiden og dermed også reduserer terskelen for bruk av atomvåpen. Det som overrasker meg egentlig hvor lite oppmerksomhet det får at en hjørnestein i den sikkerhetsorden som har vært viktig for vår trygghet i ferd med å totalt forvitre uten at det får mer oppmerksomhet enn det gjør. Men det et av mange eksempler på hvordan den bedre organiserte, regelbaserte verden under press. Det bidrar til usikkerhet, og så spørsmålet hvordan håndterer vi den usikkerheten? Ulf Sverdrup beskrev usikkerheten. Det viktige også hvordan vi håndterer den, og han sa en del om det. Jeg la meg føye til følgende. Det at hvis vi skal håndtere usikkerhet, da det tre ting vi bør gjøre. Det ene at vi bør fortsette å ha flaks. Altså, flaks bedre enn uflaks. En dyp analyse. Og det nye at vi må ikke bare flaks i oljemarkedet, men også i finansmarkedet, aksjemarkedet. For de store uløpene å være rik, at når aksjekursen går ned, så taper du penger. Så må du fortsatt være dyktig. Det handler om å ta vare på
Så det handler om å ta vare på handlingsregelen, for eksempel. Det handler om å skape og dele, men den diskusjonen skal overlate til de som aktive i norsk politikk i dag. Men det tredje det handler om er selvfølgelig den tredje pilaren, nemlig å bidra til en bedre organisert verden og stanse den forvitringen av det verdensorden vi ser. Og der gjør Norge veldig mye. Vi er foregangsland på mange områder. I FN er vi helt på topp. Ingen bidrar mer med bistand. Vi overoppfyller våre målsettinger. Vi bidrar til internasjonale forhandlinger, internasjonale avtaler på klima og andre områder, og får anerkjennelse for det med rette. I Europa er vi riktignok ikke medlem av EU, men det er ikke mulig å betale mer inn til EU uten å være medlem. Et fullt betalende ikke-medlem er jo en god ordning for EU. Så har jeg skjønt at det å forsøke å få Norge inn i EU, det er, jeg får si sånn, overlatt til andre enn meg. Jeg har tapt to folkeavstemninger. Så på de fleste områder bidrar Norge vesentlig til å bygge den bedre organiserte verdensorden. Når det gjelder forsvars- og sikkerhetspolitikk, så er vi ikke i topp. Vi er omtrent midt på tre. Og da må jeg skynde meg å si at det Norge bidrar med, det har veldig høy kvalitet. Problemet er at bidragene våre er for små. Vi har gode soldater, men de er for få. Vi har moderne utstyr, men det er for lite. Og vi bidrar til NATO-operasjoner, men det er for få bidrag. Norge gir viktige bidrag, for eksempel i nord, og vi gir viktige bidrag til NATO-operasjoner i Afghanistan. Men vi skulle gjerne sett at det var større. Og grunnen til at Norge er der vi er jo blant annet at vi bruker mindre på forsvar enn kanskje mange tror. Og det betyr også at vi for eksempel opplever at vi i den nye langtidsplanen for forsvaret så vet at man legger opp til at man skal ha 10 kampfartøy i 2025. Det er bra, men det er sammenlignet med 58 i 1990. Vi har et landforsvar som er rundt 4000, eller en brigade, ikke en fullverdig brigade på 4500, halvparten er omtrent vernepliktige. Det er bra, men det er for smått. Lite med helikopterstøtte, lite med moderne panservogner. Så vet jeg at mange av dere tenker, men hva, det sier han. Ja, så en der nede. Ja. Og derfor har jeg tenkt, det er to ting å si om. For det første, så liker jeg den tanken at alt var mye bedre før. Under Stoltenberg, liksom. Men det er jo ikke nødvendigvis slik at alt var perfekt og feilfritt. Men det andre som er mer alvorlig, det er at verden har forandret seg. Og spesielt fra 2014 et vendepunkt. Da brukte Russland makt, endret landegrenser i Europa for første gang etter annen verdenskrig i Krim og Ukraina. Da vokste ISIL fram som en stor trussel mot oss alle. Og da gjorde NATO sitt vedtak om at de skulle bruke 2% av nasjonalproduktet på forsvar. Norge bruker mer, men i prosent av nasjonalproduktet så lå vi i 2014 litt i overkant av 1,5%. I år vil vi ligge omtrent der. I 2014 så var vi blant de landene, altså da var det få land som brukte mer enn oss i NATO. Nå er vi midt på tre og på vei nedover. Ikke fordi vi bruker mindre, men fordi andre bruker vesentlig mer. Og går forbi oss. Vi er for eksempel nå det eneste landet som grenser Russland, som er NATO-landet, som ikke bruker 2%. Flertall av NATO-landet har lagt fram planer om å bruke 2% på forsvar innen 2024, ikke Norge. Så jeg mener at selv om det er lett å være for å bruke penger på andre formål, så er det dessverre sånn at i en mer usikker verden så må vi investere mer i vår sikkerhet. Både for å skaffe oss de kapasitetene vi trenger, men også for å investere i samhold i NATO. Fordi NATO, det transatlantiske samarbeidet, har vært avgjørende for vår sikkerhet i 10 år. Det er nå under press, blant annet fordi mange land, men spesielt USA, mener at vi har en grunnleggende urettferdig byrdefordeling i NATO. De mener at det må endres. Det mente Barack Obama, da han som president gjorde vedtak i 2014. Det mener president Trump. Og de mener noe mer enn det. De mener at det kan ikke fortsette som i dag. Og jeg vil mene at det er uklokt å legge til grunn at de ikke mener det de sier.
Og derfor vi altså kommet til den situasjonen at vi må ta den utfordringen noe mer alvorlig enn vi har gjort hittil. Det å investere i den alliansen viktig, også fordi folk nå stiller spørsmål om det samarbeidet mellom Europa og USA, som har vært grunnlaget for vår sikkerhet, vår verdensorden, om det vil bære de neste 10 årene. Ingen kan garantere at det vil skje. Men jeg mener at det fullt mulig at det kan skje, fordi vi har greid å være enige i NATO, eller altså, vi har vært uenige i NATO om mange viktige spørsmål, om Suez-krise, om fransk deltakelse i NATOs militære samarbeid på 60-tallet, eller om Irak-krigen i 2003, men på tross av de uenighetene, så har NATO greid å være sammen om det som er NATOs hovedoppgave, og beskytte hverandre. Derfor har vi greid å overkomme uenighet før, og samles om det som vår hovedoppgave. Jeg mener også kan greie det, fordi at det i vår grunnleggende interesse å stå sammen. Europa avhengig av USAs sine sikkerhetsgarantier. Og jeg ønsker velkommen til at Europa gjør mer med forsvar, men EU kan aldri erstatte NATO, spesielt ikke etter Brexit, som det landet i Europa som bruker mest på forsvar. Etter Brexit så vil 80% av NATOs forsvarsutgifter komme fra ikke-EU-land. Så det bra at EU gjør mer, men å tro at det skal erstatte NATO feil. Det handler om penger, men det også om geografi. Norge, Island i nord. Det handler om Tyrkia i sør, avgjørende kampen mot terror. Og det handler om de store bidragsstyrkerne i vest, USA, Kanada, Storbritannia, utenfor EU, men avgjørende for Europas sikkerhet. Så ja, det bra at Europa gjør mer for sikkerhet, men nei, det erstatter ikke det transatlantiske. Den tredje grunnen til at jeg mener at vi kan lykkes med, som det ikke sikkert, å ta vare på det transatlantiske, det simpelthen at det det vi gjør. For det paradoksale nå at selv om det dyp uenighet om alvorlige spørsmål som klima, som handel, som Iran-avtalen, så greier vi på det sikkerhetspolitiske området å faktisk gjøre mer sammen Europa og USA. Europæerne investerer mer, gjør mer. Amerikanerne gjør mer. Det flere amerikanske soldater i Europa nå enn for få år siden. De investerer mer i infrastruktur, og de bruker penger i Europa. 40% økning i de siste 2 årene. Så jeg ganske trygg på at hvis vi vil, både i Europa og USA, så kan vi ta vare på det samarbeidet som har vært helt avgjørende for vår sikkerhet. Men det et spørsmål om vilje, det kommer ikke av seg selv, og det litt å vekke oss til å skjønne at det må arbeides for å ta vare på det, som et av mine viktigste budskap. Jeg sier det fordi vi lever i en mer usikker verden, og derfor trenger vi mer internasjonalt samarbeid, ikke mindre. Og jeg tror jeg har sagt denne forsamlingen før, men det ikke sikkert alle husker det. Derfor tar jeg det en gang til. Men da jeg studerte, så studerte jeg et fag som het makroøkonomisk planlegging under usikkerhet. Og da lærte jeg at det var en fantastisk økonom som het Leif Johansen, som hadde skrevet den boka. Og han fortalte i den boka så sto det at det 2 måter å håndtere usikkerhet på. Det ene å prøve å forutse usikkerhet, forutse hva som kommer til å skje, lage prognoser. Det viktig, men det veldig vanskelig. Og på den tiden, også i årene etterpå, så drev jeg blant annet med oljeprisprognoser. Og vi fikk sånne konsulenter som lavde veldig fine rapporter med masse fine fargelagte grafer, og tok seg veldig godt betalt, og tok helt feil hele tiden. De greide ikke å spå oljeprisen 1 år, 2 år, 3 år frem i tid, og ikke noe gikk opp eller ned. Etterpå var det veldig godt til å forklare hvorfor det hadde gått som det hadde gått. Men det var ikke det vi betalte dem for. Så det vanskelig å spå om fremtiden. På økonomene tar feil, men det også andre profesjoner som tar feil. Berlinmurens fall, knapt noen som greide å forutse. At NATO skulle utløse sin kollektiv forsvarsbestemmelse artikkel 5 for første gang etter et angrep på USA, 9-11, ingen drømte om det. Og Russlands annektering av Krim, ingen forutså. Så den andre måten å håndtere usikkerhet på, det å erkjenne at det veldig vanskelig å spå, selv om vi må forsøke å gjøre det, men lage mekanismer for å håndtere usikkerhet. Altså, ikke prøve å forutse, men å håndtere det uforutsette. Det det handlingsreglene og pensjonsfondet handler om. Det å håndtere usikkerheten i oljeinntektene, ved å lage en buffer mellom opptjening og bruk, og gjennom å ha noe som beskytter oss mot at oljepenger går opp og ned. Det var den måten vi håndterte usikkerhet i forhold til oljeinntekter, handlingsregelen, pensjonsfondet.
NATO en handlingsregel for å håndtere sikkerhetspolitisk usikkerhet. Og den handlingsregelen veldig enkel. Det handler om en for alle, alle for en. Og ved at vi gjør det, så bidrar vi både til å redusere usikkerheten, faren for angrep på oss, men vi bidrar også til å håndtere en krise eller en konflikt på en mye bedre måte. Så vi må erkjenne at vi lever i en farligere verden. Vi må erkjenne at vi lever i mer uforutsigbarhet og mer usikkerhet. Det viktigste redskapet mot det å bygge internasjonale institusjoner, ta vare på det transatlantiske samarbeidet, for å begrense skadevirkningene og risikoen knyttet til den usikkerheten. Da må vi ta vare på NATO, og det var budskapet mitt i dag. Takk.